gi et veldig enkelt vitnesbyrd om at Gud stor. Ja, ja. Vi små, men Gud stor. Amen. Og det ofte de små tingene som Gud viser sin storhet. Ja. Og det jeg skal fortelle om nå høres kanskje litt rart ut, men for meg det veldig sterkt, og jeg håper at det kan hjelpe veldig mange, fordi at når vi samlet sånne helger som det så rører Gud ved veldig mange mennesker. Ja. Og vi tenker at da det sånn at da blir vi bedt for, og så faller vi i gulvet og ligger der i mange timer. Det ikke alltid sånn. Heldigvis så det ikke sånn med alle. Men Gud virker også på veldig mange andre måter. Og noen, ja. Noen av det han gjør, det at han lar oss begynne å gå på vannet. Ja. Ikke sånn at vi har vann i dopskummen og går på den. Men vi går på vannet overført betydning. Han gir oss gaver. Ja. For han har utrustet deg med gaver. Ja, amen. Og så vil han at du skal ta i bruk de gavene. Og det skjer på ganske mange uventede måter. Og i går kveld så... Noen registrerte kanskje at noe skjedde her. Tormod fikk lov å gå på vannet. Halleluja! Og det spennende. Ja, vi liker det. Det som skjedde var jo det at jeg fikk lov å komme med tydning på et budskap. Men jeg må forklare for historien, for ellers skjønner ikke du hvor sterkt det her egentlig er. Det var nemlig sånn at vi har jo hatt en del helger, jeg har mistet helt tellinga, men vi har ganske mange. Vi har vært i Ballangen, vi har vært i Harstad, vi har vært her. Jeg husker ikke når dette var, men i hvert fall så talte Gud veldig til meg, for Solfrid underviser jo en del om det her med gaver. Og bruke gavene. Og jeg kjente i ett, jeg husker ikke når og hvor det var, men det var, så Gud talte til meg at du skal tyde. En dag skal du tyde, Tormod. Du skal ha tydningens gave. Jeg bare fikk det veldig sterkt da. Og så begynte jeg da å tenke at og så begynte forventningen å komme. Så neste gang jeg var på et møte hvor det var budskap, så det nå? Er det nå, Gud? Og jeg begynte nesten å bli litt sånn redd, for jeg synes det var litt skummelt. Fordi at neste gang, kanskje det du som må tyde neste gang, for du har jo fått den gaven nå. Du skal jo tro Gud for at du har fått den. Jeg visste at jeg hadde fått den gaven. Ja. Det var bare sånn... Ja. Ja. Og så har det gått, gikk det... Men så har jeg også fått for meg det at når du får sånn gave, så får du veldig hjertebank. For det har folk sagt. Og du kjenner det veldig sterkt. Og det er ingen tvil i verden om at nå har du betydningen. Og så ser jeg ventet, men det kommer ikke noen sånne følelser. Nei. Så tenkte jeg, nei. Da får jeg vente da. Og så har det gått sikkert et år, eller kanskje to år. Jeg vet ikke. Og jeg var liksom, ja. Det kommer vel en gang. Og i går så, og det alltid sånn, når det kommer budskap, og ingen tyder, så begynner det å jobbe. Tormod, tenk om det var din tur nå. Nei. Og i går så kom Lisbeth med budskap. Og hun kom med budskap, og ingen tyder. Og jeg vet det sitter mennesker her som har veldig sterk tydningens gave. Ja, det sikkert en av de som tyder nå, tenkte jeg. Men ingen tyder. Så kom budskapet på nytt, ja. Og ingen tid da. Og da begynte Tormod å tenke, kan det være denne kvelden? Nei, det kan nok ikke det, jeg kjenner jo ikke noe hjertebank. Nei. Og så snur Lisbeth seg og sier, Tormod, jeg tror du skal ta det. Og da tenkte jeg, det her skjer ikke. Skjønner du? Ja. Gud, han helt utrolig på måten han jobber på. Ja. Og da skjønte jeg at nei, hvis ikke jeg hopper nå, så skjer det aldri. Uh-huh. Og da hadde jeg ett ord. Uh-huh. Ett ord. Og så kom. Og så bare gikk jeg, og så kom det. Amen. Og det, hva skal jeg fortelle med dette her? Altså, hva er budskapet, liksom? Det må være at Gud har gitt deg en gave. Uh-huh. For det gjelder ikke bare meg, det her, skjønner du. Gud har gitt oss gaver. Og vi må bare ta det i tro, og det er ikke alltid vi føler Nei. Så veldig sterkt for de gavene. Nei, takk. Det er ikke alltid vi våger, og det er ikke alltid vi føler at følelsen er der. Men likevel så har Gud gitt oss det. Ja. Så jeg, det var veldig sterkt for min del. Mm. Så fikk jeg en utfordring i dag. Kjære Gud, det er liksom ikke måte på. Vi først skal kaste oss ut på når vi først... Så det er bare så fantastisk med Gud. Og det gjelder ikke bare noen av oss, det gjelder alle. Amen. Jeg har jo forkynt ordet litt, og
og så vant til å stå fremme liksom og dele ting. Men det, her føler jeg meg som et spedbarn. For det helt nytt for meg. Solfrid sa det samme når hun begynte å tyde. Selv om hun var en forkynner. Så du skjønner at vi kan føle oss trygge på mange områder. Men så er det andre områder som vi ikke føler vi har kontroll. Men akkurat der vil Gud pushe deg og kaste deg ut på. Nettopp deg vil han gjøre det med. Og når jeg sier deg, så betyr det alle som sitter her I salen. Så Gud vil bruke alle. På måter vi ikke hadde tenkt. Amen. Amen. Og møter ledere på vift, så fortsetter vi bare. Prise Gud og proklamere Jesu navnet. Så jeg bare henger deg på og tenker at det ikke en sang. Det her hjerte til hjerte mellom deg og Gud. Så tilbe Jesus I dag. Jesus, et vidunderlig navn. Takk, Jesus. Det lyd I den her nå? Der det lyd. Når lydteknikerne lovpriser så fælt, vet du, så får du ikke for mye med seg. Det så godt med sånne som kan flere ting. Så som Tormod, han leder, han spiller, han synger, han preker, han... Tyder. På norsk og på engelsk. Halleluja. Jeg synes det var så bra det du delte, Tormod, for det er så viktig at folk forstår at de ikke trenger å vente på at himmelen skal dette I huet på dem før noe skjer. At Gud så ukomplisert. Og vi har snakket om det hele helgen. Hva har du I huset? Og det jo noe med det at dette her, det har vi I huset. Vi skal ha det iblant Guds folk. Vi skal ha det når vi samles. Og vi skal ha det I bruk for å ære Jesus. Ikke for å ære oss, men for å ære Jesus. Så gir vi alle gavene til ham. Og det som alltid så det så rart når det sånn siste dagen. Og som vanlig så må jeg jo takke lederskapet for at vi får lov til å komme og bare gjøre akkurat hva vi vil. For det ikke alle som tør. Men det noe med når vi tilrettelegger for disse helgene. Så får folk en litt annen måte å være sammen med Jesus på. Og jeg sier ja takk til alt. Vi må ha misjonsmøter. Og vi må ha Israelsmøter, og vi må ha bønnemøter, og vi må ha alle disse forskjellige delene, for vi må ha variert mat. Men også da å tilrettelegge også for disse møtene her, hvor vi bare kan nyte på en litt annen måte å være sammen. Så alt skal vi ha I Guds hus. Og det så stort, og så viktig, og så godt.
Det en det väldigt mycket menigheter som har väldigt mycket program. Och det är väldigt bra att man har mycket att göra. Men hvis man har så mycket att göra att man inte har tid till att vinna själar, så bör man kutta ner på programmet. Och hvis man har så mycket på programmet att det inte är plats till Guds närvaro, så bör man också kasta programmet. I Jesu namn. Och vi är inte en förening. Vi är inte en klubb. Vi har inte styremöter på mänsklig vis. Vi är Guds folk. Och vi är skapt till att tillbe. I ånd och i sannhet. Det är i en sammanhang som jag var borta i, så jag ska pröva packa in så att du skönner var jag snackar. Du känner inte de folka likväl, så det ska inte tänka vem snackar om nå. Det är inte här och det är det viktigaste. Det är ett sted där det är så mycket organisering och så mycket bra som sker. Men det är så mycket organisering av mötena, det är med stoppeklocka. Rätt och slett. 10 minuter till det, 20 minuter till det, 5 minuter till det och så vidare och så vidare. Och det är flott att ting organiseras. Och detta här är ju då i alla möten och i alla settinger och absolut var enaste ting som ska göras, det är organiserat. Så hör jag en som säger att ja men är inte mötena för alla? Ja, vad menar du med det? Varför, vad menar du med att det är för alla? Ja, vad med oss som älskar bara Guds närvaro? Som inte kan fördra klocka? Som liker att bara ligga 2 timmar under Guds kraft? Vad med oss? Vad med oss som älskar att bara prisa Gud i timme efter timme efter timme? Vad med oss? Ska inte vi ha ett ställe att gå? Ska vi sitta hemma vi liksom då? Och då tänkte jag, det må vara nok rum i vår fars hus till att alla ska kunna få lov till att vara samma med Jesus sånn som de känner att de ska. Mm-hmm. Så vi säger ja tack bägge delar som Ole Brom. Halleluja. Halleluja. Vi har en broder här som har tagit med sig bönnesjalet, så nu är vi skickligt innanför här. Hvis alle snur seg nå, ser på Johannes. Med dusker. Så neste møte dere. Og så må dere ha rosa lugg da. Takk Jesus. Kjære Jesus, jeg bare takker deg for alt du har gjort denne helgen. Takk for at du har berørt mennesker så kraftig. Takk at du har helbredet mennesker på innsida. Takk Jesus at du har også helbredet ting på utsida. Du har fjernet smerter. Du har berørt arvev. Du har berørt håndledd. Du har berørt hodeplager og mageplager. Du har berørt så mye som ikke jeg vet om enda, Herre. Men jeg vil bare takke deg. Bare takke deg for at du er trofast. Jeg takker deg, Herre, at du berører ditt folk. Men Herre, jeg takker deg for at helgen den er ikke over. Og uka er ikke over. Takk, Jesus. Her er preka mi, folkens. Halleluja for den. Jeg skriver om cirka så mye. Prekennotater. Halleluja. Matteus, evangelium, kapitel 5. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Jeg synes det er så godt når folk har med seg bibler på møte. Hvis
det noen som lurer på dette her med kamera og den her ekstra mikrofon og alt det greiene her, så det sånn at vi faktisk så velsignet at det finnes folk i hele Norge som følger undervisningen på YouTube. Så, ja, på internett, rett og slett. De skriver inn mitt navn i den her søkemotoren, og så kommer det opp undervisning av dette, det samme som du får. Det blir spredt rundt i store deler av Norge. Og flere, de følger oss på internett. Og jeg får meldinger fra store deler av Norge, av mennesker som opplever at de blir satt i frihet. Så det vi gjør her, ikke bare for dere på Sortland. Det faktisk, det når mange mennesker. Og det virkelig stort, altså det ikke noe, fordi jeg har ikke lyst til å være på TV og alt sånn. Jeg har vært så vidt innom Visjon Norge og sånn, og jeg blir spurt noen ganger, men jeg ikke noe så veldig glad i kameraer og sånt normalt sett. Men når jeg ser at mennesker får mat, når jeg ser at mennesker opplever at ordet treffer dem og setter dem med frihet over store deler av Norge, så tenker jeg, ok, jeg kan ha et lite kamera med meg da. Selv om jeg ikke så veldig teknisk. Har du finnet Matteus 5? Fra vers 14. Dere er verdens lys. En by som ligger på et fjell kan ikke skjules. Heller ikke tenner noen et lys og setter det under et kar, men i lysestaken. Da lyser det for alle som i huset. Slik skal dere la lyset deres skinne for menneskene, så de kan se de gode gjerningene dere gjør og prise deres far i himmelen. Vi verdens lys. Mennesker som sitter i mørket lengter etter lys. Mennesker som ønsker å bli værende i mørket skyr lyset. De skyr deg. Fordi du lys. Hvorfor? Fordi Jesus verdens lys, og han bor i deg. Og han lyser ut gjennom deg, og han har sagt, du verdens lys. Så selv om du prøver å gjemme deg og være en skapkristen, så lyser du når du ute. Du lyser. Og noen ganger så lyser du mer enn andre ganger. Men du bærer av et lys som ikke kan eller skal slukkes. Hva har du i huset? Jeg har lyst til å snakke om den her lysestaken eller denne oljelampa. Lyset i huset ditt. For tiden så synes jeg det veldig spennende, eller alltid egentlig da, men akkurat nå så leser jeg en bok om litt sånn skikk og bruk i Israel og blant jødene og blant disse folkene som Jesus levde sammen med da han gikk på jorda. Og jeg synes det litt viktig å lese ting i lys av, altså lese Bibelen i lys av den tiden det ble skrivet. For det forklarer en del. Og husene på den tida da Jesus gikk på jorda, i fysisk skikkelse da, så var husene bygd på en sånn måte at de hadde bare et lite vindu. Og så hadde de en dør for mester da. Og på dagtid skulle denne døren alltid stå åpen. Det var ikke lov å ha den døra lukket. For du skulle alltid vise gjestfrihet. Det var forbudt å lukke den døra. Hvis du lukket døra, så betydde det at familien var i sorg.
Det var eneste grunn til å lukke den døra. Men den døra skulle alltid stå åpen på dagtid. Og vinduene de var små på grunn av rett og slett for sikkerhet. Det hadde med både innbrudd og alle sånne ting å gjøre. Og de var mest ute likevel, så de trengte ikke så mye lys inne. Om kvelden så lukka de døra. Og hvis det kom noen etter at døra var lukket, så var det svært uhøflig. Og de var ikke forventa å bli slippet inn. Men der inne, da, når døra var lukket og alt sammen, så var det jo viktig det at lyset skinte. Og det var en oppgave som kvinnene hadde da egentlig, men det var jo selvfølgelig, det var jo ikke alltid det var damer der, men oppgaven var at dette lyset skulle aldri slokne. Fordi de var redd for mørket. Det var noe av det de frykta mest, det var mørket. Og denne oljelampen, den skulle alltid skinne. Alltid. Den skulle ikke slokne. Og her brukes da dette bildet om at vi er verdens lys. Og dette med å tenne et lys og sette det under et kar. Og at det skal lyse for alle som er i huset. Og denne her for vanlige folk da, som ikke var rike da. For helt vanlige folk. Så var det dette her, dette lyset, denne lampa, det var som et sånt lite sånt fat. Sånt bittelite fat, opprinnelig. Som hadde en sånn liten tunge på den ene siden. Sånn at man kunne legge den her lysveken oppi. Og så var det olje oppi dette her begeret. Etter hvert som de fikk litt bedre råd, så hadde de også lite tak over. Så det var mulig å helle olje inn den ene veien. Og så hadde du da veken på den andre siden. Og så var oljen der inne. Når denne oljen begynte å gå tom, så ble det en litt spesiell lukt i huset. Og denne lukta var ikke noe god. Det var ikke en Kristi velduft. Og det varsla alle i huset at nå er det på tide å fylle på ny olje. For nå er det i ferd med å slokne. Hvorfor snakker Bibelen om dette lyset og denne lampen som alltid skal skinne? Og hvorfor bruker Gud tid på å snakke om sånne ting? Det er så mye annet han kunne snakke om. Det er så mye annet han kunne gitt oss i Bibelen. Hvorfor er dette bildet viktig? Jeg tror det at det er et budskap til oss. Om å sørge for å fylle på olje på lampa vår. Og da vet du vel hvor jeg skal? Da skal vi til Matteus 25. Jeg leser fra vers 1. Da skal himmelens rike være å ligne med 10 jomfruer som tok lampene sine og gikk ut for å møte brudgommen. Men 5 av dem var uforstandige og 5 kloke. De uforstandige tok lampene sine, men de tok ikke olje med seg. Men de kloke hadde også tatt med seg olje i kannene sammen med lampene sine. Da du dro ut før brudgommen kom, slumret de alle inn og sov. Men midt på natten lød et rop. Se, brudgommen kommer. Gå han i møte. Da våknet alle jomfruene og gjorde lampene sine i stand. Men de uforstandige sa til de kloke, gi oss av deres olje, for lampene våre slokner.
Men de kloke svarte, «Nei, det vil ikke bli nok både til oss og til dere. Gå heller til dem som selger, og kjøp til dere selv.» Og mens de var borte for å kjøpe, kom brudgommen. Og de som var rede gikk inn med ham til bryllupsfesten, og døren ble stengt. Til sist kom da også de andre jomfruene, og de sa, «Herre, Herre, lukk opp for oss!» Men han svarte og sa, «Sannelig, sier jeg dere, jeg kjenner dere ikke. Våg derfor, for dere kjenner ikke dagen eller timen.» Disse jomfruene, de er jo et bilde på de som vandrer i tro. Men alle var kanskje ikke like helhjertet. De tenkte, ja, ja, det går vel bra. Nå har vi ventet så lenge, så han kommer ikke nå. Det er ikke så viktig å få saken sin i orden med Gud. Det er ikke så viktig å passe på å ha ekstra. Det ordner seg alltid. Gud er god. Gud er nådig. Halleluja. Det går nok bra. De kloke kvinnene, de visste å alltid ha tilgang på mer. De sørget for å ha tilgang på mer. Mens disse andre, de var sånn, ja, ja, det går sikkert bra. Det er sikkert noen andre som kan hjelpe meg. Det er sikkert en annen predikant som kan komme og fylle på oljeflaska mi. Det er sikkert en annen menighet som kan fylle oljeflaska mi. Det er sikkert noen andre som har noe. Noen har sikkert litt ekstra. Jeg trenger vel ikke å ta med noen ting. Men hvis vi tenker på hvordan det var da, med dette her, med at når du begynte å bli lite olje, så begynte du å lukte. Og jeg tror det var et forvarsel. For altså når jødene da i hjemmet, ikke sant, som jeg sa i begynnelsen, når de hadde dette, denne her oljelampa da, og de hadde satt den, så var det en advarsel, et tegn på nå er det i ferd med å gå tomt. Lyset ditt kommer til å slokne. Det stinker, det lukter rart, det er noe feil her, det er noe galt i atmosfæren, noe stemmer ikke. Dette varselsignalet gikk ut ifra denne lampen. Du skal ha olje på lampa di til enhver tid. Og jeg tror nok at disse uforstandige jomfruene, såkalt, de hadde nok kanskje lukta dette før. Men kanskje de var blitt så vant til at ting stinket, at de ikke fikk med seg, at de var i ferd med å gå tomme. Advarselen gikk ut, men de merket det ikke. Det finnes mange som har stappet fulle oljelamper, som aldri tenner dem. Hellige ånd og ild. Den hellige ånd og ild. Det er det som er lyset ditt. Og for at du skal holde ilden brennende, for at du skal holde livet og lyset brennende og klart, så må du til enhver tid fylle på olje på lampa di. Vi er dette huset. Og Bibelen sier, bli fylt. Bli fylt av ånden. Oljen er et bilde på den hellige ånd. Og denne helgen her, så er det mennesker som har passet på å få fylt på, og til og med ha et lite reservelager. Nok til mandag og tirsdag.
og kanskje til og med onsdag. Kanskje de greier seg til og med helt til neste søndag. Men du må alltid se til at du kommer for å ha nok. Så du plutselig ikke kommer i tørketid, hvor det ikke er mulig å få tak i. Og i dag så ser jeg det at det svært mange som har glemt å fylle på olje, så lyset har slaknet. Jeg tenker det at når vi er samlet på denne måten, uansett da, om vi er samlet hjemme eller hva som helst, så må vi alltid passe på at vi lyser klart. Og veldig mange de tror at det går så bra fordi at de kan heller gå i noen andres lys. De trenger ikke å lyse selv. De trenger liksom ikke å ta vare på eget liv, eget trosliv, egen kristendom. Men vet du hva? Det er ditt ansvar. Og det er mitt ansvar. Når Gud møter deg mektig, og kanskje du til og med faller på gulvet, så er ikke det en sånn at ja, nå har du møtt Gud, nå kommer du til å gå i timesvis og ukesvis på det drivstoffet. Det står faktisk ganske klart at du må fylle på. Jeg vet ikke, hvis du kjører bil, hvor langt du kommer er, hvis ikke du fyller tanken. Du kommer et stykke, men et motoren skjer, så skjærer alt seg hvis ikke du har på både olje og bensin. Eller diesel, hvis det er det du, hvis det er det du bruker. Og ja, det er et alvorlig budskap, ja, men jeg tror det at vi skal ikke bare ha sånn der, la oss alltid bare le og fryde oss. Vi må tale hele Guds ord. Hele Guds ord. Og det er faktisk blodig alvor. Vi leker ikke menighet. Det er menneskeliv vi har med å gjøre. Dyrebare sjeler som vi ikke har råd til å miste. Vi er verdens lys. Fordi Jesus er verdens lys. Og Jesus lyser igjennom oss. Takk, Jesus. Står det i Gamle Testamentet, så står det at denne lampa, den skal aldri slokne. Det skal alltid være en ild på alteret. Det skal alltid være en evigvarende ild på alteret. Det skal alltid være en ild i deg. Men Bibelen er så utrolig fantastisk, for den bare forteller deg at det eneste du trenger er å få olje på lampa di. Og hvis du får olje på lampa di, så vil Gud tenne igjen ilden i deg, så du igjen kan få lov å brenne og lyse klart. Og når du brenner, så er det umulig å skjule deg. Da kan du ikke gjemme deg. For da vil du lyse selv om du puttes under et kjeppe. For det vil alltid være en eller annen sprekk hvor det lyset sniker seg ut. Og noen ser det, og noen finner deg. Det er ikke meningen at vi skal gjemme oss som kristne. Vi skal ikke gjemme oss inne på bedehuset. Be vår lille bønn og synge vår lille sang og ha vår lille duk og tenne vårt lille lys. Og alt det her som vi holder på med. Det er meningen vi skal skinne for alle mennesker. Nå ser et lys da. Det arbeider ikke så mye for å skinne, gjør det? Det er ikke så mye stress. Et lys bare står der. Og når du står der, så skinner det for hele huset. Det handler ikke om hva du gjør, det handler bare om at du stiller deg tilgjengelig. Og så lar du Jesus få tenne deg. Den her som vi sang her,
Flammen tent. Se ilden den brenner. Jesus befalte, gå ut til jordens ender. Fortell at jeg lever. Vis hvem jeg Vinn meg disipler. Guds rike nær. Fikk du med deg teksten på den? Se den ilden som Jesus tente. La oss fullføre mesterens plan. Vi har en jobb å gjøre. Vi har en jobb å gjøre. For en dag vil den døra være lukket. Og selv om man elsker å preke om nåde og alt det greiene her, så står det ganske klart at den døra vil lukkes. Og Jesus vil si, jeg kjenner dere ikke. Det jo det det står, det ikke det? Det står jo. Sannelig sier jeg dere, jeg kjenner dere ikke, står det i vers 12. Det bare Jesus som fyller lampa di. Det bare Jesus som fyller med hellig ånd. Og hvordan? Da må du være nær ham. Og når du nær ham, så blir du kjent med ham. Og når du blir så nær at han greier å fylle deg totalt til randen, da det helt umulig å si at du ikke kjenner ham, eller at han ikke kjenner deg. Fordi du blir fylt av ham som fyller alt i alle. I dag er det søndag. Hjemme hos oss så sier vi at det er sønnens dag. Sønnens dag. Denne dagen bruker vi til å være sammen med Jesus. Jeg snakket så vidt med Molika om det rett før møtet, og jeg brukte ordet sønn. Og det kan jo også sies at det er solas dag. Altså, men det altså Guds sønn. Ja. For han spurte meg om mannen min jobbet i dag. Så sa jeg, nei, ikke i dag. Det sønnens dag. I dag jobber vi ikke, i dag priser vi Gud. I dag så priser vi Herren, i dag setter vi oss ned for hans føtter og priser Herren. I dag det sønnens dag. Han skal ha all vår oppmerksomhet i dag. Altså hver dag jo sønnens dag, men i dag dagen til å komme inn for sønnens ansikt og si, Jesus, fyll lampa mi. Jeg trenger det. Jeg trenger at du tenner på lampa mi. Jeg trenger at du gir meg nok til at jeg har, sånn at jeg for alltid kan få lov til å skinne for deg. Det faktisk så at du må være fylt av ham som fyller alt i alle, alltid. Hvis du skal klare å nå mennesker. For du klarer det ikke selv. Jeg kjenner at jeg har veldig, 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 veldig lyst til å gå til der som Helge var i går med vaflene. Da lurer noen på hva du snakker om nå. Salme 23. Og det at jeg sier med vaflene var det rett og slett at han bare hadde blitt minnet på det mens han lagde vafler om Salme 23. Jeg synes det så herlig hvordan Gud der midt i hverdagen. Og bare taler til oss i hverdagslige ting. Jeg synes det så stort at Jesus bryr seg om oss mens vi står og steiker vafler til og med. Salme 23. Jeg leser den på min måte, du kan lese den på din måte, men jeg leser den på min, for jeg synes han så...
Jeg har litt trykk her og der, men du får lese den på din egen måte, men jeg leser den sånn. En salme av David. Herren min hyrde. Det mangler meg ingenting. Han lar meg ligge i grønne enger. Han leder meg til hvilens vann. Han fornyer min sjel. Han fører meg på rettferdighetsstier for sitt navns skyld. Om jeg enn skulle vandre i dødsskyggens dal, frykter jeg ikke for ondt. For du med meg. Din kjepp og din stav, de trøster meg. Du dekker bord for meg, like for mine fienders øyne. Du salver mitt hode med olje. Mitt beger flyter over. Bare godhet og miskunnhet skal etterjage meg alle mitt livs dager, og jeg skal bo i Herrens hus gjennom lange tider. Mitt beger flyter over. Mitt beger flyter over. Alltid nok. Mer enn nok. Alltid nok. Ikke bare dråper. Ikke bare en liten slurk. Ikke bare en liten nipp i det du løper forbi. Men mitt beger flyter over. Du salver hodet med olje. Det den over. Og så har du begere som bare flyter over. Og så neste vers. Bare godhet og miskunnhet. Du skal etterjage meg. Jeg ser for meg hvordan disse to ordene, godhet og miskunnhet, jager etter oss. Løper etter oss. Kommer etter oss. Uansett hvor du går hen. Uansett hvor du forsøker å gjemme deg. Uansett om du prøver å gjemme deg et eller annet sted, så står det at bare godhet og miskunnhet etterjager deg. Løper etter deg. Gud vil velsigne deg. Han over deg, under deg, foran deg, bak deg. Han elsker å fylle ditt beger. Han elsker å være sammen med deg. Men han vil så gjerne at du sier ja, Jesus. Ja, la meg få det du har. Jeg vil la deg lede meg til hvilens vann. Jeg vil la deg føre meg gjennom dødsskyggens dal. Jeg vil la deg være min hyrde, min sjef, min herre, min Gud, alltid. Og det her i vers 5. Du dekker bord for meg. Ikke bare et bord sånn midt iblant de hellige, men like for mine fienders øyne. Den kan dekke bord for oss. Han sier, kom, et, smak, ta. Og du skal slippe å famle rundt i mørket, fordi du skal få olje på lampa. Og så skal det være lys nok til at du faktisk får se hva du spiser. Og du skal få lov å se de fete og margfulle rettene. Og du skal få lov å bli mett. Og du skal slippe å spise bare én gang om dagen. Du skal få lov å sitte ved Herrens bord og ta til deg hver dag. Så du har nok for mandag og tirsdag og onsdag og torsdag. Husk på en ting. Når du tenker på denne oljelampa da, som de brukte. Olje inn på den ene siden. Ild ut på andre siden. Ikke i samme inngang. Når Gud heller oljen sin over og i deg, så skal du se at ilden kommer ut av munnen din, ut av øynene dine, ut av hendene dine, alt sammen. Men han må få lov å fylle tanken her inne, og så kommer ilden ut. Puh. Ikke sant, Jan Ole? Ja, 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 ja.
Vi skal brenne, vi skal ikke brenne opp. Vi skal ikke helle olje over ilden på en sånn måte at det slokker ilden. Vi skal la Gud fylle oss fra sin side, og så skal vi igjen lyse ut den andre veien. Vi skal bare være kanaler, vi. Vi er bare dette karet, vi. Det er ikke vi som er ilden. Det er ikke vi som er olje. Vi er bare karet. Som Gud tar i sin hånd, så plasserer han oss på rette plassen. Og så kan vi bare sitte der og være dette karet. Og si Gud, hell på olje. Så heller han inn. Og så kan du sitte der, åh, jeg er så heldig dette karet, jeg er så fantastisk. Nei, det er han som heller på, som er fantastisk. Det er han som er sterk, det er han som er heldig, det er han som heller i deg det han har av seg selv, så heller han det i. Og i den andre enden så kommer ilden og lyset, og brannen, og kjærligheten, og alt det som mennesket trenger. Vi er bare kar. Bærere av Guds nærvær. Bærere av Jesus. Bærere av salveoljen. Bærere av ilden. Bærere av alt som mennesker trenger. Er det lenge siden du har fylt karet ditt? Er det så fullt at det renner over? Det er nok, det skjønner du, for veldig mange her. For det er folk som har hatt næringsvett for Jesus og latt seg fylle i Guds nærvære. Men husk på, hvis du skal ha nok til å gi til andre mennesker, så må du hele tiden la deg fylle. Og la deg fylle. Vi er så gærne og så sultne til enhver tid på det Gud har, at jeg får lov å se veldig mye rart etter at dere har gått hjem. Når dere har gått hjem til kaffen og alt mulig rart, så ser jeg de sultne, de sitter igjen. Og jeg har mitt fulle hyre med å få dem ut av døra. For de vil bare ha mer, og mer, og mer. Og det er i ettermøtene ting virkelig begynner å skje. I går så ante jeg fred og ingen fare. Vi sto og pratet ute i gangen der, og jeg hadde ikke fått med meg helt hva som skjedde her inne. Men da var det to stykker som hadde hørt om agapetos. Broderkjærligheten. Søsterkjærligheten, søskenkjærligheten, som jeg talte om i går kveld. Så de var så veldig glad i hverandre. At de bare måtte be litt til for hverandre. Bare litt til. Fordi Jesus var her. Og det endte jo som det måtte ende. Jesus kom og berørte dem sterkt. Dette hadde ikke jeg fått med meg. Så når jeg står og prater, og vi er på en måte i avslutningen av at folk skal begynne å gå hjem, så kommer det en broder sjanglende ut fra lokalet eller fra salen. Og jeg tenkte, den er så koselig. Så jeg tenkte, kom hit, broder. Og så sto vi bare der og var søsken da, som søsken skal. Men du skjønner det at han hadde vært og fylt på lampa si. Litt mye. Det rant over. Og der sto stakkars lille meg.
Hvis du står nær mennesker som har blitt fylt av Gud, så kan du risikere å bli våt. Hold deg i nærheten av mennesker som lar seg fylle av Gud. Og det endte med bør nok sensureres. Fordi det ble en kjedereaksjon, for vi var flere der. Så det var flere som ønsket å ha litt av denne olja. Så ergo så ble det flere som la hendene på hverandre. Og så kom Jesus. Og så ble det en salig blanding av mennesker som elsker Jesus og Guds kraft som fløyt. Hold deg nær til de som fylt av Jesus. Hold deg nær på en sånn måte at du blir smittet. Hold deg inntil Guds menn og kvinner på en sånn måte at noe kommer på en måte inn i ditt hjerte. Men sørg også for å fylle ditt eget beger sånn at du en sånn en. Sånn at når mennesker kommer i nærheten av deg, så får de også en liten dusj av den hellige ånd. Etter at mange dro hjem i går, så var det mennesker som fikk møte Gud her. På dypet. På dypet. Den ene personen sleit med å gå ut av døra, og det er vel ikke noe sånn, noen kanskje synes det morsomt. Men jeg tror det at Gud gjorde en operasjon inne i henne, som vi skal se frukter av i lang tid fremover. Jeg tror det var en mektig helbredelse som skjedde inne i denne damen. Etter at alle hadde gått hjem. Fordi hun var sulten. Hun ville ha mer. Og hun kjente at Guds nærvær var der. Og hun kastet seg inn i det. Så moralen gå aldri hjem fra møte. Bli i møte, alltid. Nei, jeg skjønner jo at folk må hjem. Jeg skjønner jo at folk må hjem. Men husk det. Vi kar. Vi bare et kar. Only a vessel. Og Gud han fyller på i den ene så mye som du vil ha. Så mye som du vil ha. Og ikke stopp før det fullt. Så kommer flammer ut i den andre enden. Så blir det varmt når du kommer i nærheten av folk. Så blir det lys. Så blir det liv. Og så brenner det bort alt som vondt og vanskelig. Og så det ikke du som har noe ære. For du bare et kar. Som sier, Jesus, bruk meg. Så vi skal avslutte denne helgen. Som møtemessig for oss. Med at du skal fylle kara dine så det holder til mandag og tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag. Så lenge som mulig. Og de menneskene som her, sånn, som kjenner at de virkelig har fått fylt begra sine skikkelig, de skal få lov til å helle litt over på dere. Men da må du ta imot. Og du må si, Jesus, bruk meg. Vi trenger å bli fylt av den hellige ånd hver eneste dag. Hver eneste dag. Hver eneste dag. Hvorfor? For å ha nok for det som Jesus ber oss om. Ja, jeg ble fylt i går. Ja, det var i går det. I dag trenger du mer. Du trenger alltid mer.
Jeg evig sulten. Jeg må alltid ha det her. Og hva det for noe? Det bare Guds nærvær. Det bare at Jesus, det bare mer av Jesus. Og det jo Jesus så stor for deg, og så heldig for deg, og så vakker for deg, at du ikke tenker på noe annet enn bare, åh, Jesus. Og det bare Jesus som alt som står i hodet på deg. Du blir veldig ensporet da. Veldig ensporet. Du tenker bare på Jesus. Du drømmer om Jesus. Du snakker om Jesus. Du lever Jesus, du spiser Jesus, du tygger Jesus, du lyser Jesus. Du går som Jesus, du snakker som Jesus. Du forsøker å herme etter han i alle ting, for alt du tenker på er bare Jesus. Og da du bare kar. Jesus da. Takk Jesus. Jeg takker deg Jesus for at du ønsker å bruke oss. Takk, Jesus, at vi får lov å være sånne kar. Takk at vi får lov til å være alle slags typer kar. Noen som kanskje er både åpne, og noen som er lokka. Og noen som er med fine utskjæringer, og noen som kanskje er bare bulket og grå. Men takk, Jesus, at du ønsker å fylle oss allikevel. Takk at du alltid ønsker å fylle oss. Takk at du alltid er der, klar for å lede oss både til hvilens vann og gjennom de forskjellige tingene. Og så dekker du bord for oss. Og så sier du, kom, ta, et, smak, kjenn. Du inviterer oss inn til måltid. Jesus, gi oss manna. Ferskt brød. Gi oss manna. Gi oss deg selv. Fyll oss så vi har nok når vi går fra hverandre. Fyll oss for dagene som kommer. Fyll oss med deg, Jesus. Mer Jesus-fokus. Mer av deg og ditt ord og ditt nærvær. Til en døende verden. Jesu navn. Jesu navn. Amen. Takk, Jesus. Jeg har en tanke. Flere av dere har sett at før møtet så samles vi i front og ber for og med hverandre. Vi står gjerne i en ring, og det ikke noe sånn religiøst over det, men vi står samlet som et symbol på enhet innenfor tronen. Og så ber vi for møte, og vi ber for dere. Vi ber for hverandre, og vi henvender oss til Gud. Og i disse møtene så er det stort sett ingen regler. Og det liker vi. Jeg har lyst til å invitere deg nå til at vi igjen samles i en sånn ring. Så må du bare føle deg helt fri, det er helt frivillig alt som er, men du som kjenner at du har lyst til det, at vi skal samles nå etter møtet. Og stå sammen.
og henvende oss til Herren og be han om å fylle oss alle sammen. Og så bare ser vi hva som skjer. Så ser vi hva Gud gjør. Og så kan vi bare, vi er nok folk, så vi kan bare flytte på noen stoler, og det gjør ingenting. Vi kan lage ring helt ute i gata, om det er så. Men jeg tror vi skal gjøre det sånn at, du skal bare kjenne deg helt fri. Hvis ikke du synes dette er greit, så lar du det være. Men jeg utfordrer deg til å gå på vannet. Gjør noe du ikke er vant til. Kom og vær med i ringen, og så bare løfter vi oss opp innenfor Jesus. Jeg antar at vi får musikk og lovsang. Det tror jeg bare de skal kjenne på. Jeg føler meg veldig trygg på at de gjør det som de kjenner i forhold til det musikalske. Så det blander jeg meg ikke inn i. For disse musikerne er ledet av Gud. Men kom i Jesu navn. Ikke vent på at jeg skal skrevle meg ferdig, for det kan aldri skje, tror jeg. Kom i Jesu navn. Flytt på noen stoler. Ikke flytt på kameraet mitt. Jeg skal skru det av, men... I går og jeg elsker disse møtene, jeg elsker Guds nærvær over dette. Jeg er sulten Gud, og jeg har fått møtt Gud kraftig mange ganger. Men jeg skal være kort. I går så snakket hun Sotrid, hun, jeg har ikke sagt noe til henne, men hun snakket med handlet. Glem meg. Og så tenkte jeg med jeg må vel si dette og gå frem til forbøret. Ja. Men så gikk jeg frem og ba for mennesket. Ja. Og mens jeg gjorde det, så kom en kolossal varme over det vannet. Jeg tatt det for en del år siden, mens jeg gikk på sol. Jeg rutsjet ned som en grustak, så jeg hadde det så godt. Ja. Det ble et komplisert brus. Ja. Ja, og det er sant som hun sa, er ingen av fredelene der. Det var et komplisert brud. Jeg ble sent fra Tromsø til Stokmannes, og så gipsa de det etter. Men så var det et ben som var løsnet der, og jeg har hatt smerter i det. Men i går, når jeg bad for folk, så kom en kolossal vann over det håndtet der. Og jeg ble helt sett fri fra det. Halleluja! Ja, takk jeg, Jesus. Halleluja! Så Gud er god. Men en annen ting, Mathias, han ba for meg i går. Ja. Og det er herlig å høre han tålmodt. Og på nådegave er vi veldig glad når jeg hørte han til det. Nå skal vi gå ned. Ja. Elsker det som skjer nå. Men Mathias. Ja. Du ba for meg i går. Du talte inn i en situasjon. Oi. Hvor du stod på. Ja. Du har ifra Gud. Og Gud bruker det. Det er mektig. Ja. Og han kan mektig for deg. Det var kolossalt i går. Jeg tenkte, siden du med, så skal jeg være siden av deg. Jeg var over med. Og det var et herlig møte. Og folk er utrustet. Og de som har møtt Gud, jeg vet at de vittner om det. Jeg har møtt her, og jeg har møtt i Ballangen. Jeg kan vittne i Ballangen om det. Så. Men her, Guds nærvær, Jesus er her. Halleluja.